Selam istiyorum. Det giftige kors, fordum innstiftet av Farmasøytenes idrettsforening, senere overført til Norsk Farmasøytisk Selskap, er den største hedersbevisning i den norske farmasøytiske stand. Vi hilser det giftige kors. Collegium Supremum Societatis Pharmaceutica Norvegica Decidit Illum Virum Illustrem et Doctissimum In Ordinem Equestrem Crucis Venenifera Electam Esse Procede Dignissime Cum Vogel. Styret i Norsk Farmaceutisk Selskap har besluttet at følgende ansatte og høylærde kvinner skal opphøyes i ridderordenen av giftige kors. Tred frem, du verdige, når jeg kaller. Doris Fistro procede, ute ritu ordini nostro reddam. Doris Fistro, tred frem, for at jeg kan innlemme deg i vår orden etter ritualet. Doris Fistro tok apotekereksamen i 1943. I de fleste yrkesaktive årene var Doris Fistro ansatt på Statens institutt for folkehelse, hvor hun i mange år var leder for avdeling for kontroll og produksjon. Hun gikk av med pensjon i 1989. Doris Fistro har hatt en rekke gammastabiliseringsanlegget og nukleærfarmasøytisk avdeling ved Institutt for energiteknikk. For sykehusfarmasøytene og bedriftene AL og AF. Doris Fistro har vært medlem av ekspertgruppene Bakteriologisk Serologisk Komité under Pharmaceutica Nordica i ulike grupper i Contamination Control i den europeiske farmakopé og kontrollutvalget for rekombinant DNA. Doris Fistro er en mye brukt foreleser for ulike yrkesgrupper. Doris Fistro har vært styremedlem i Norsk Farmaceutisk Selskap. Doris Fistro vil være kjent for de fleste farmasøyter for sine store kunnskaper og handlekraft innen sine områder, mikrobiologi, produksjonshygiene og kvalitetskontroll. Hun forsto betydningen av at steriliseringsprosedyrer ble testet med standardiserte biologiske indikatorer og fikk satt i system sporedrøvkontroll av autoklaverings- og tørrsteriliseringsprosedyrer over det ganske land. Hun var med på å utforme LAV-testen som monografi i den europeiske farmakopeen. Doris Fistro har en stor del av æren for kontrollordningen for medisinsk inngangsutstyr. Hennes meninger har vært normgivende, og Doris Fistro satte standarden for god produksjonshygiene lenge før GMP-begrepet ble allment kjent. Doris Fistro tildeles det giftige kors for sitt sterke faglige engasjement, og for at hun har vist at farmasøyter kan gjøre en innsats utenom det mest tradisjonelle. Pectum, tuum, insignibus, distinguo, et ordeno. Jeg pryder ditt bryst med et ordenstegn. Doris Fistro, terti hoc pistillo tangens dignitatem equestrem tibi pronuncio. Doris Fistro, i det jeg tre ganger la denne pistill berøre deg, tildeler jeg deg herre ridderverket.
Corniken tuba signum da. Hornblåser, gi tegn med trompeten. Doris Fistro, resorige, nunkat amplissimum collegi nostri honorem perducta. Equis fortis pius, fidelis esto. Doris Fistro er nå tildelt vårt lands høyeste hederstegn. Vær en sterk, from og trofast ridder. Mattis Gunnarsveen, 3-5, frem for at jeg kan innlemme deg I vår orden etter ritualet. Mattis Gunnarsveen tok apotekereksamen høsten 1954. Han har tjenestegjort ved Norges Apotekerforenings forsøkslaboratorium, ved Farmasøytisk institutt, I AS Dumex, ved IVA Apotek og som bestyrer av Rotebøkkens apotek. Fra 1967 til 1973 var Mattis Gunnarsveen generalsekretær I Norges Farmasøytiske Forening. I 1972 fikk han bevilgning til å drive Rosenkrantz etterutdannelseskomiteen for farmasøytiske kandidater, vært hjelpelærer I farmasøytisk teknikk ved farmasøytisk institutt, samt I en årrekke sensor til farmasøytisk embedseksamen og til reseptareksamen. Mattis Gunnarsveen har hatt og har en rekke tillitsverv innen farmasøytisk og er en av PIPs vicepresidenter. Mattis Gunnarsveen tildeles det giftige kors for sin allsidige og fremragende innsats I organisasjonslivet, nasjonalt og internasjonalt. Pectum tuum Insignibus distinguo et ordo. Jeg prider. Flektite gelo, knel ned. Mattis Gunnarsveen, terte hoc pistillo tangens, dignitatum equestrem tibi pronuncio. Mattis Gunnarsveen, I det jeg tre ganger la denne pistillen berøre deg, tildeler jeg deg hermed minneverdighet. Mattis Gunnarsveen, resorige, nunkad amplissimum collegi nostri, honorem perductus. Equis fortis pius fidelis esto. Mattis Gunnarsveen, reis deg, nu tildelt vår stans høyeste hederstegn. Vær en sterk, from og trofast ridder. Quod bonum felix faustumque sit. Måtte det bli til gagn, lykke og helg.